Flere og flere av oss har begynt med videostrømming det siste året, av ganske åpenbare grunner. Videostrømming er jo ikke bare en erstatning for møter, det åpner opp også en rekke nye muligheter vi ikke hadde tidligere. Videostrømming er et felt som kan være litt komplisert å få til, i hvert fall når man vil gå fra å bruke webkamera på PC-en sin til et skikkelig oppsett med flere kameraer. Så i denne videoen skal vi dedikere litt tid og gi dere 10 tips om videostrømming. Det har kommet mye imponerende utstyr de siste årene som har gjort det veldig enkelt å streame. Fra Blackmagic har du AT Mini-serien, 3 videomikstere som tilbyr alt du trenger for et enkelt og lite streaming-oppsett. Ønsker du å være mobil, er YOLO-boksen et ganske kult alternativ. Her får du alt i en liten tablet. Det eneste du trenger å gjøre er å bruke et hvilket som helst SIM-kort, så kan du gjøre din egen multikamera-livestream fra hvor som helst. Med 4G-signal selvfølgelig. Sørg for at kameraet ditt kan sende ut et videosignal via HDMI eller SDI. Ja, de fleste kameraer man får i dag kan gjøre det, men har du kanskje et litt eldre speilreflekskamera, er ikke alltid dette sikkert at det fungerer. GoPro 7 hadde en HDMI-utgang som gjorde det mulig å streame fra, men GoPro 8 og 9 har bare USB-C. Der trenger du en media-modul som man kjøper som tilbehør for å få et HDMI-signal ut. Du kan bruke USB-C og den opereres med webkamera, men du får ikke koblet til en videomikser. Det som er litt kult er at de fleste kameramerker har gjort det mulig å streame med deres nyeste modeller via USB-C. Så har du et nyere kamera, sjekk på kameramerket sin nettside om dette er mulig. Lyd er jo alltid selvfølgelig viktig, så helst ikke bruk den interne mikrofonen på PC-en din, vær så snill. Ikke bare er lyden vanligvis dårlig, men mikrofonen er for langt unna deg, så det blir for mye støy veldig fort. Og hvis du bruker tastaturet ditt under streamen, høres ut som noen dunker deg i hodet hele tiden, sånn som dette her. Så skal du streame rett fra PC-en din, er et godt headset med mikrofon ganske viktig. Skal du bruke et kamera til å streame, er heller ikke den interne mikrofonen på kamera godt nok alltid. Her er det anbefalt å bruke en shotgun-mikrofon, eller det beste er å bruke en mygg. En hvilken som helst mygg fungerer utmerket, så her er det veldig mange alternativer å velge fra. Merk deg at kamera kun har en lydinngang, så skal det være flere som prater samtidig og alle har hver sin mygg, er en lydmikser anbefalt, eller en videomikser med flere lydinnganger. Som AT Mini for eksempel, den har 2. Husk at det kan oppstå delay noen ganger fra lydkilden hvis den kommer fra kamera. Det er mulig å justere på AT Mini sin programvare, og sikkert andre programvarer også. Ønsker du at folk skal se deg, så må du jo lyses opp selvfølgelig mer enn du kanskje er vant med. Så sett opp ekstra lys. Bare en liten LED-lampe på kamera kan være bra nok for gode resultater. Hvis du ønsker å sette opp lys til et helt studio, så anbefaler vi dere å ta kontakt med vår egen lysmester Arild for veiledning. Det er viktig å sjekke at alt fungerer før du setter i gang, så sett gjerne alt opp dagen før kanskje, før du skal streame, bare for å sjekke at alt er i orden. Og skal du sende live på YouTube for første gang, så må kontoen din verifiseres først. Dette kan ta opp til 24 timer, så sørg for å gjøre dette i god tid før din første stream. For å sende live er man jo selvfølgelig også avhengig av at mye teknikk fungerer som det skal. Og for eksempel HDMI-kabler da kan være litt sårbare noen ganger. Så har de blitt fraktet mye rundt, er det lurt å teste de en ekstra gang før du streamer. Ha gjerne en backup-kabel også på location i tilfelle. Du vet aldri. Er du avhengig av å trekke en kabel lengre enn 10 meter, kan det være lurt å vurdere en SDI-kabel i stedet for. De tåler mye mer enn en HDMI-kabel og har en mye tryggere kobling. Og hvis du bruker en SDI-kabel og har en AT Mini som har HDMI-inngang, så kan du konvertere dette signalet veldig lett med en mini-konverter, også fra Blackmagic. Merk deg også at mikro- eller mini-HDMI-kabler er ikke anbefalt å trekkes over 3-5 meter cirka, litt basert på merket. Kvaliteten på HDMI-kablene varierer, så vil du ha en HDMI-kabel som er solid, er Tether Tools et fint merke å bruke. En annen ting som også er veldig viktig å tenke på er at hvis kameraet ditt sender ut et 4K-signal via HDMI, og du har en encoder eller en videomikser som kun tar HD, så må det endre til HD på kameraet ditt for å få et signal. Det er også noen HDMI-kabler som faktisk ikke tar 4K-signal, så sett kameraet ditt på HD bare for å være sikker. En annen ting som kan skje er jo at kameraet ditt også gir ut all infoen som du vanligvis ser på displayet ditt, så sørg også for å skru dette av på HDMI-signalet.
Det er viktig å sikre alle koblinger. Sørg for å sikre HDMI-kabelen i kameraet ditt, sånn at den ikke faller ut. Streamer du via en PC, så unngå gjerne dongles eller overganger så mye som mulig. Jo færre LED-signaler må igjennom, jo mindre sjanse er det for å miste signalet når du streamer. Sørg for å ha nok batterier, og sørg for at de er ladet opp. For å være helt sikker på at alt er ladet, bare ha batteriene i laderne sine helt til du skal streame. Og mange speilreflekskameraer skrur seg av etter et par minutter hvis du ikke filmer eller tar bilder. Så når man streamer så trenger man jo egentlig ikke å rekorde på kamera, så husk å skru av den batterisparingen på kameraet ditt, sånn at kameraet ikke skrur seg av mens du er live. Så da er alt klart. Videomikseren er på plass, signalet fra kameraet er der, lyd høres bra ut, og lyset ser bra ut. Batteriene er ladet, og kablene er sikret. Da gjenstår det bare å sette opp livesendingen din. Det er mange plattformer som du kan bruke om dagen, men de mest populære er jo da selvfølgelig YouTube, Facebook eller Twitch. Du har hovedsakelig to måter å streame på de plattformene på, ved å bruke en programvare og koble den opp med en streaming key, eller via webkamera. En programvare du kan bruke er OBS. Det er gratis og enkelt å bruke. Her setter du opp flere scener, så du kan ta og legge på superinger, introer, spille av videoer og så videre. Det er et veldig fint program som fungerer for de fleste. Hvis du bruker en AT Mini Pro eller ISO, så kan du med en Ethernet-kabel strømme rett fra videomikseren. Da unngår du et ekstra LED signalet må igjennom, og du får et mer stabilt signal ut. Kobler du en AT Mini til PC-en din via USB-C, dukker denne også opp som en webkamera. Så det er mulig å gjøre det veldig enkelt, hvis du vil. Så da er livesendingen snart klar for å gå live. Bare husk å ha en sikker internettkobling. Bruk gjerne kablet nett for sikkerhets skyld. Wi-Fi kan være litt ustabilt. Har du litt treknett, så kan det være lurt med en litt lavere bitrate. Og det er anbefalt for å være på den sikre siden. Og vårt siste tips er selvfølgelig, spør hvis du er usikker. Send oss en mail, send oss melding. Vi er tilgjengelige og svarer på alle spørsmål du har om strømming, kamera, lyd, lys og ja, egentlig alt som har med kamerastyr å gjøre. Vår nettbutikk så har vi satt opp flere streamingpakker som forslag på utstyr du trenger, uansett hvor avansert du ønsker å gjøre det da. Så ta gjerne kontakt, og så ses vi i neste video.